kveldens program får vi besøk av mannen som først ble kjent gjennom radioprogrammet Are og Odin. Han pasifist, men han har vært ute i militæret for å finne ut hva som driver norsk ungdom til å risikere liv og helse for konge og fedreland. Are Sende Osen stikker innom. Ja, og spillemannvinner Team Me kommer på besøk. De skal spille en eksklusiv versjon av låta Show Me. Ja, du må bare se Uka TV klokken 21 på Nikkers i kveld.